Skal jeg pante denne flasken her, og så skal jeg donere det beløpet til Oppegård IL. Og det funker på følgende måte. Du panter, som vanlig. Og så kan du trykke på noe som heter doner nå, i stedet for å utbetale pengene. Og da velger du Oppegård IL. Og da gikk de pengene rett til dem. Ka-ching!